Like sikkert som sola og sommeren kommer, så ser vi hvite seil på Høllefjorden. Du har samling her I dag. Kan du fortelle litt om dette? Ja, vi har samlet seilere fra Søgne, Kristiansand, Lillesand og Grimstad for å komme godt I gang med sesongen. Det, ja, det seilere som har vært gjennom nybegynnerkurs og har seilt litt i sesong i fjor. Og vi ønsker å ta de litt videre så de kan være med og konkurrere utover I sesongen. Ja, for det jo ingen tvil om at Søgne Seilforening igjen vil ha enda flere ut på sjøen. Vi vil ha så mange som mulig, så vi har tro på at hvis vi kan vise initiativ og få seil på fjorden, så vil vi tiltrekke oss flere interesserte etter hvert. Så det om å gjøre å komme tidlig I gang. Ja, for dere stiller med nødvendig utstyr I alle fall den første tida. Ja, vi gjør det. Seilerne som kommer til oss, de får låne båd, og vi har bra med utstyr å tilby, og skal I gang med nytt nybegynnerkurs nå I løpet av våren. Og dette foregår I veldig trygge former. Jeg teller 4 følgebåter til 11 optimistjoller. Ja, vi setter sikkerheten aller høyest, selvfølgelig, og alt som skal skje ut på vannet her, vi supplerer med nok voksne og nok følgebåter, alt etter antallet seiler vi har ute på. Men vannet jo kaldt da? Det veldig kaldt, men seilerne sporty og de klær seg godt, og vi kjører litt kortere økter enn vi normalt pleier å være da, men... Det viktig at seilerne får treffes og ha det fint sammen både på land og på vann. Og været kan vi heller ikke klage på I dag. Det helt suverent. Kan ikke bli bedre. Perfekte vindforhold? Helt ideelt for en så tidlig start. Så dette kommer seilerne til å ha veldig godt utbytte av denne helgen her. Det jeg overbevist om. Og dette fortsetter I morgen? Ja, vi kjører samlinger over 2 dager for at vi skal som sagt få... Seilerne godt I gang nå I tidlig sesongen, og at de blir kjent, sånn at de kan treffes på Sørlandskøpper og andre arrangementer utover mot sommeren. Men dette betyr jo at folk som da eventuelt kunne ha lyst til å se litt på dette, lære litt om dette, kan komme ned på søndag for eksempel og snakke litt med der. Ja, det bare hyggelig. Hver gang vi her på og har arrangementer, om det på onsdagen når vi har trening eller I helgen, så det bare å komme og ta kontakt, så skal vi gjerne... fortelle om sporten og vise de hva seiling for noe. Flott. Ha en fin sommer. Takk for det. Jeg snakker litt med deg, Henriette. Du seiler optimistjoll, det gøy? Ja. Det ikke litt kaldt så tidlig på året? Litt, men ikke så veldig. Hvor lenge har du seilt? Nesten et år. Ja, og det vil du fortsette med? Ja. Skal du seile noen regatter I løpet av sommeren? Ja, om 3 uker I Arendal. Og du skal helt til Arendal for å seile regatter? Ja. Det blir vel spennende? Ja. Du får bare lykke til. Tusen takk.